Ja, jeg kan jo lese litt av Johan Oskar Smith skrev om det. Der skriver han slik: menigheten skal betjenes, man skal ikke herske over den. Vennene skal føle seg fri fra alt trykk og alt krav. Gudsfrykten skal være frivillig. Derfor skal de formanes og tilskyndes som frivillige vesener, og ikke truet som treller og slaver. Og slik har vi jo i dag. Det er jo etter frihetens fullkomne lov alt i Guds rike foregår. Så det er ikke noe som trues og piskes, og alt er med glede, og sånn skal det være. Og sånn har det vært fra begynnelsen, og slik er det også i dag. Og det er takhøyde i menigheten. Du skal få si hva du vil, og hvem som helst kan komme til meg. Og alle ledere bør jo ha god kontakt med grasrota og det som vokser fram i menigheten, slik at de kan være dem til velsignelse og tilskyndelse til det gode. Så vi respekterer hverandre med de ulikhetene vi har. Vi er jo også fra mange land og med mange forskjellige kulturer. Men vi skal jo lære det at Kristus er alt og i alle. Ja, og da får vi også bruk for korset. Og ta korset opp. Og Jesus var selv rettferdig. Og den rettferdige bar sitt kors like inn i døden. Og der fødte menigheten fram på korset. Så alle som tilhører Kristi legeme, de er korsfestet med ham. Fra alt det som bor i deres eget kjød. Og da kommer jo Kristi liv mer og mer fram i den enkelte. Det er det vi kaller helliggjørelse. Og igjen, det fører til guddommelig liv, guddommelig natur. Et helt nytt liv som evangeliet gir oss lov på. Så det er en veldig herlighet. Så slik arbeider vi. Det er ikke noe tvang og noe slik. Alt må være etter frihetens fullkomne lov. Og da, derfor er det også så velsignet iblant oss, og derfor trives tusener på tusener av ungdom iblant oss, og de vil leve sitt liv i menigheten. Og dette merker vi etter hvert som vi arbeider med menneskene i Afrika og i andre land, Australia, i statene, hvor som helst. Det vokser opp et samfunn der enhet og gudsfrykt og rettferdighet er det første. Ja, for vi skal være rettferdige slik som han også var rettferdig. Så gjøre det gode. Og hele verden ligger i det onde. Men vi er av Gud, står det. Og da kan vi tenke, er jeg av Gud fordi jeg er i menigheten? Nei, det er ikke sikkert. Men når jeg er av Gud da? Når jeg gjør det gode? For hele verden ligger i det onde. Men vi er av Gud når vi gjør det gode. Dette skriver jo apostelen Johannes til oss for 2000 år siden. Og det står fast enda. Så jeg vil si til alle venner og alle, hold fast og i det gode, i den hellige ånds virkninger, og la deg drive av Guds ånd. Da kommer du til rettferdighet. Og rettferdighet og sannhet, det er samme sak. Så lykke til alle sammen.